Gutta, kan dere slutte å prate så mye? Da ble det ikke noe løye. Prat heller om verdenskrise. Jeg synes det er mye viktige gutter. Jeg er lyng og alle vet det. Jeg er han så du kan se på TV. Til og med bra ut når jeg spiser. Jeg synes det er mye riktigere. Fjøg og jo! For ladies var jeg ute og tok en Caesar salat. For et såpass svær kar som meg trenger brandmat. Og så stakk jeg til Bahamas på Harry Tru. Men stakk ifra til kona så hun ble litt sur. Men jeg koste meg, det var ikke måte på. Skulle gjerne dra tilbake dit her og nå. Men jeg har mye å gjøre på kontoret om dagen. Så la oss stikke ut og få oss litt mat i magen. Jeg kan nok slutte å bade så mye. Da blir det ikke noe løye. Prat heller om verdenskrise. Synes det er mye viktige gutter. Jeg er lyng og alle vet det. Jeg er han som du kan se på TV. Til og med bra ut når jeg spiser. Jeg synes det er mye riktigere. Ja, det er catchy lyng. Noe som også er catchy er den her Kygos metallbiten, som jeg synes gir låta en ny dimensjon. Liksom toppen av kransekaka da. Ja, men jeg kan ikke danse til Kygo. Men vet du hva, lyng? Det skal jeg Tommy vise deg hvordan du gjør. Smell opp da. Ja, greit, hva skal vi gjøre? Ja, bra. Kygo, jo!